som jeg har funnet ut, i hvert fall i løpet av de årene jeg ikke har danset, så fant jeg ut at det jeg likte best med dansen var at man kunne bruke hodet samtidig som at du kan bevege deg. Så det er ikke bare sånn at du står der og tar noen push-ups. Liksom. Du må tenke gjennom hvordan du utfører bevegelsen og hva som kommer etter neste steg. Da. Du må tenke litt fremover i tid. Så det blir på en måte fysisk aktivitet i tillegg til at du bruker hodet. I tillegg så kan du på en måte koble ut, for du fokuserer kun på dansen og følelser og sånne ting, så du tenker ikke sånn veldig mye på andre ting da. Det er i hvert fall det at du blir en egen boble. Det beste med folkehøyskolelivet er alt det sosiale. Du har folk rundt deg hele tiden, og du blir liksom ikke alene. Du har noen du kan være med, pluss alt opplegget at det skjer noe hele tiden. Så for min del, som er veldig rastløs, jeg liker når det skjer ting, og jeg liker å være sosial, så er det her midt i blinken for min del da. I tillegg at du lærer nye ting. Enkelt og greit.